Barndommens jul lyser alltid sterkt i minnet. Og hvordan feirte vi så jul der nordpå, i en bonde- og fiskerheim for 80-90 år siden? Miljøet finner du kanskje i disse enkle strofene. Til den lave, simple stuen vil min tanke gjerne gå. Ilden spraker frist på gruen, røken stiger lett og blå. Og det lange furubord kvitter skuret alt av mor. Gulvet sopet er til festen, strødd med brisk for himmelgjesten. Og der ser du de lave, torvtekte stuene. De ligger nede ved stranda, innover langs fjorden, med kortest vei til sjøen. Og i disse husene lever og arbeider et nøysomt og flittig folk. De henter sitt daglige brød fra jorda og havet, og hver ledig stund bruker de til husflidsarbeidet til heimens bruk. Alt skal gjøres hjemme. Klær, sko og hus og redskaper av alle slag, også fiskeredskaper. Det var så smått om kontanter. De fikk kanskje noen kroner for vinterfisk i Lofoten og vårfisk i Finnmark, så de kunne betale skatten og kjøpe kaffe, sukker og salt og tobakk, og forskjellige slike småting som ikke kunne produseres i heimen. Sommerfiske gav vintermel for hele året. Mørkt rogmel byttet med fisk, kanskje ble det en sekk av det ypperlige russiske havregryn, og en pose eller to av det fine russiske hvetemelet de sa det kom fra Ukraina. Det var gult av farge, passelig grovkornet. Det ble slik en ypperlig rømmegrøt kokt med det mel. Det nesten årsikre feisildfisk om høsten ga sild i tønner ut i sjøen. Og slo sildfisket feil, så saltet de annen fisk som reserveproviant for den lange, svarte vinteren, når kanskje uvær og ruskevær ga deg landligge, så du ikke kunne komme ut på fjorden og hente den vanlige kokefisken. Det lakket mot høstslaktninga. Kjøttet ble brukt i heimen for det vesentlige, lite intet ble solgt. Mor sydde fårerull, og så laget hun disse fantastisk gode fårepølsene som hun krydret på en slik måte at det alltid ga mer smak. Disse pølsene ble så hengt opp sammen med det øvrige spikkekjøttet. Så nå hadde fiskerbonden sin vinterforsyning i orden. Nå kunne han se fram til en trygg og god jul uten angst for det daglige brød. Nå skulle kropp og sjel finne den hvile og hente den styrke de trengte for et nytt arbeidsår som snart ville komme. Men nå er vi kommet så langt inn under jul at de mer spesielle juleforberedelsene måtte ta til. Kanskje far måtte en tur til byen. Det var blitt lite med sukker og kaffe. Det måtte skaffes mer av den slag. Og paraffin til den lampen i den mørke vintertida. Og enkelt av de andre ting som absolutt måtte til. Ja, litt hvetemel til julebaksten. Og så må vi ikke glemme at man skulle kjøpe en våg finsiktet rogmel eller to, så det kunne bakes finbrød til jul. Ellers fikk vi bare gråbrød. Og så måtte far endelig huske på å slakte julegrisen i rette tida, så grisesylta og annet grisegodt kunne bli passelig lakemoden til jul. Og så skulle han skaffe julekveite og bankhyse. Nå, julekveite var det ikke så lett å få fatt på denne årstida. Bankhyse ble det som regel bedre med. Og mor var vel den som hadde hendene mest fulle. Nå skulle folk og hus ha storvask. Vi syntes nok at mor gjerne kunne spart litt på all denne rensligheten, men det nyttet ikke å protestere på det. Hent vatten fra brønnen eller bekken, fyll den store gruta ut i kjøkkenet, fyr godt under. Når vattnet er varmt, så skal det over i stampen, og så skal dere i stampen, alle sammen. Vi syntes det var litt mye dette her, men det var noe herlig allikevel å få den varme vasken. Og så skulle mor lage fiskemat av all den gode bankhuset far hadde brakt på land. Og det ble fiskeboller, puddinger og fiskekaker i store porsjoner. Det var mange munner å mette, og jula var lang. Den varte fra julaften og helt til 6. januar. Det kalte vi 13. dags jul. Altså julfeiring i hele 13 dager. Det skulle mat til det.
Så skulle der bakes en masse brød, ikke bare disse her gråbrødene av russisk rogmel med mørk sirup, vi kalte det forresten grovstump. Men nå skulle det også bakes finbrød av det siktede melet som far hadde kjøpt ekstra til jul, for til jul skulle vi også ha finbrød. Der ble stekt en stabel vaffelkaker, og så kom da de berømte nordlandslefsene. Brød var bakt før og lagt bort, og dette brødet skulle stekes på en sånn ekstra måte, bare på en side. Den andre siden skulle være snødrivet hvit. De smurte på noe de kalte lefsegnikk, og det var en slags tykk røre av hvetemel og melk, så lefsa måtte være snødrivet hvit. Nå ble lefsebrød, eller lefseleiven som vi sa, hentet fram. Den ble bløytet, det ble dunket med lunket vatten og lagt vekk. Og når så vattnet var fordampet, så skulle lefsen smøres. Så ble kvitsida lagt ned, steikesida opp, så ble det klint på smør over hele brødleiven, strødd på passe med sukker, og så ost, brunost, av og til også hvitost. Denne lefsosten måtte være en spesiell karakter. Den skulle være tørr og hard, for at sukkeret ikke skulle smelte og renne av lefsen. Det bet ikke kniv på denne osten. Vi måtte høvle den. Det ble høvlet i fine fliser, og som mor tok disse tynne, fine osteflisene i hendene, ble det nesten som et pulver som hun strødde ut over hele lefsen. Så ble ytterkantene brettet vakkert sammen, for at sukkeret og osten ikke skulle drysse ut. Lefsen ble lagt i trekant, siden stablet imot hverandre i firkant, så ble det en hel stabel. Når lefsestabelen var ferdig, ble det lagt et kled over den, og den ble satt ut i spiskammerset, sammen med all den andre gode maten. Vi hadde jo ikke kjøleskap eller fryseboks den gang, men vinterdagene der nordpå var som regel kalde nok til at maten holdt seg frisk utrolig lenge. Vi gutter hadde også vårt spesielle arbeide, like før jul. Først og fremst skulle vi hente juletreet oppe i den glistende furuskogen oppover åsene der. I gamle dager var det rik furuskog, men våre fedre hadde hugget for sterkt. Nå var den tynn og glisten. Når nordvesten og nordavind pisket mot disse mer enkelstående trærne, blir de nok så værslitte på den siden som snudde mot nord og nordvest. Andre siden var mer lubben. Vi kunne nok finne et fint juletre i en bakkeskråning mot sør, eller en liten dalsenkning, men vi syntes i grunn det var synd å ta dette vakre ungtreet. Hvis det fikk stå, så kunne det bli en stolt furu av det. Vi tok da ofte et mindre vakkert tre, og så tok vi grener fra den lubne siden og flyttet over på den værslitte siden, enten boret vi et hull i leggen, eller vi spikret greinen fast, det ble et brukbart juletre av det. Og så skulle vi naturligvis sørge for juleveden. Alle vedkassene i stue, kjøkken og reservebeholden ute i bislaget skulle fylles. Og vatten på hele julhelga. Den store vasstynna ute i bislaget skulle fylles. Hadde vi ikke den vasstynna, så skulle kar og kopper av alle slag fylles med vatten. Der skulle være drikkevatten, vaskevatten og kokevatten. Vi skulle ikke ha det nødvendig å springe ut til vedskjul eller brønn i juledagene for å hente vatten og ved. Nei, jula skulle være rolig. Den skulle være en hviletid til å samle styrke i. Og så hadde vi gutter et ekstra ærende vi skulle gjøre julaften. Cirka en 3 kilometers vei fra oss bodde det en gammel enslig kvinne, gamle Anne, i en bitteliten hytte. Hun hadde et bittelite vindu i ene veggen, og så hadde hun fått fatt på en liten gammel båtom. En båtom, den er litt lange, låge. Det er slike ovner de brukte i husene ombord på Åtringen og Fembøringen. Og denne ovnen var nok så skrøpelig. Det var ikke dør i den. Men Anne hadde nå fått fatt på en slik ovn. Og så hentet hun småbjørk og småvier fra nærmeste skogen og puttet pinnene inn i denne dørløse ovnen. Det gav så vidt lunk i hytten at hun kunne røre de gamle fingrene da hun skulle strikke litt til naboen for å
få noen kroner. Lyset var et enkelt lite talglys der borte på bordet, og den svarte kaffekjelen sto og putret litt på ovnen, men Anne kokte nok mer på gruggen enn hun kokte på kaffebønner. Den kaffeposen ble så lett tom. Hver jul, påsk og pins også forresten, sendte mor oss inn til Anne med en kurv med god julemat. Og når mor pakket julekurven til Anne, da var hun tung på handa. Vi gikk gjerne to gutter med den, og vi likte å gå til Anne. Det var koselig inne hos henne. Og så syntes vi det var så hyggelig når Anne pakket ut kurven, hvor det gamle rynkede fjeset litt etter litt myknet opp. Det så et lite glimt av glede i øynene. Og så var vi spent på hva vil Anne nå gjøre. Ja, så der gikk hun bort til bordet sitt, trakk ut en liten skuffe, rotet litt der, så kom hun fram med et par bittesmå stykker brunt sukker og ga oss. Vi var ikke forvent med julegodter, vi syntes det smakte godt, og da kom vi uvilkårlig til å tenke på Henrik Wergelands vakre sang om småfuglene og juleneket. Du husker den småfuglen som satt der og ikke visste sin arme råd? Hvor skulle den finne varme og skjul i den kalde vinteren? Og hvor skulle den få litt god julemat fra? Og så kom små gråspurven, satte seg ved siden av den, og så sang den. Og hør du, småsikki, stur ei så. Men følg med din frende spurven grå. En fattig husmann bak skogen bor. Han gir oss et nek i år som i fjor. Han har eier kun to, men han gir oss ett. For Jesus skyld så gjør han det. Gamle Anne. Da vi så kom hjem fra Anne, så kunne vi ikke gå til juletreet ennå. Ennå skulle vi opp i fjøs og stall og hilse på våre venner der. Far selv tog seg gjerne en tur til stallen julekvelden. Og når far kom, så nappet bruden han i armen og sier, hvordan går det med julegodten i dag? Jo, brødskalken kom fram. Og da den første var kommet dit den skulle, så nappet brunnen en gang til, og han fikk sin skalk nummer to. Men da han kom igjen tredje gang, så sa han, nei du, det er bare to juledager, du gamle arbeidskammeraten min. Nå får du greie deg med den daglige kosten din. Klappet han på nakken. Og mor har hust på sine venner også. Hun har tatt med noen sild, litt poteter. Det skulle kuene få før melkekua fikk sitt bløt høy, og de andre kyrene sitt tørr høy. Vi hadde ikke silo den gang, men vi hadde ildste i fjøset, og det ble kokt til kyrene. Det satte de stor pris på. Og mor klappa Bliros på halsen og sa, du er nå en gild melkekudi. Og far kan ikke bare seg. Han må erte mor litt, og så sier han, du Anne Martha, du minner meg litt om den gilde kona som var så glad i sitt arbeid, at hun klappet kua sin mer enn hun klappet mannen sin. Enn du og hesten da, sa hun. Det kan ikke han svare fare på. Og så står vi der, og nyter tilværelsen i den lunkne fjøset, sammen med dyrene der. Og dyrene, det er så rart med de, de forstår et godt ord. De setter pris på en klapp, de trives ved det. Og det blir så stille, og tankene våre går langt, langt der bort, til en annen stall. Der sitter en ung mor med sitt lille barn i krybben, og vi tenker, åh, hvor fattige de var. Men det barnet, det sang englene om. Vi blir så stille, og vi går ned, får fjøsklærne av oss, vasker hender og ansikt, og så inn til juletreet. Og nå er det tent. Kanskje med kjøpelys fra byen, men som oftest med små talglys som vi har støpt selv av avfallstalg fra høstslaktingen. Og det henger ikke så mye på juletreet den gangen for 80-90 år siden som det gjør i dag. Det hang kanskje litt frukt, kanskje noen kakemenn og kakekoner. Var det røde striper på dem? Så hadde far kjøpt dem i Tromsø hos Madame Johannessens bakerforretning. Men som oftest var de uten maling, og da visste vi at de var laget ut i kjøkkenet av mor og småjentene.
Og ved foten av juletreet, der lå også julegaven. De var også for det meste laget hjemme. Det var kanskje en liten fin båt som storebror hadde laget til vest.